Forbrukerrettferd går ut på att studera förbrukare i deras beslutningar och valg. Detta innebär i största grad vilket produkt eller tjänste man köper, när, var och varför man köper det och hur man värderar efterköpet. Det är viktigt att pröva att förstå förbrukare för vilken bedrift eller bransch som helst, då det ger bedrifterna bättre insikt i vad förbrukarna vill ha och söker efter. Det är speciellt viktigt i dagens marknad där det är stor konkurrens och stora och raska förändringar som sker. Forbrukerforskning gjør det mulig for markedsføreren å forutse hvordan forbrukeren vil reagere på promoteringsbudskap, og å forstå hvordan de tar de kjøpsbeslutningene de gjør. Dette gjør det lettere å utforme målrettede markedsføringsstrategier og kommunisere mest mulig effektivt med forbrukerne. Gjennom å innhente data om forbrukerne for å kartlegge deres behov og ønsker, kan man skape en forståelse for hvordan de tar beslutninger. Mulige metoder er markedsundersøkelser, fokusgrupper og dybdeintervjuer. Vi har valgt å eksemplifisere et kjøp for å vise hvordan og hvorfor forbrukerrettferd er viktig gjennom å bruke kjøpsprosessen. Den har i hovedsak fem steg. Problemerkjennelse, søkeprosess, alternativ evaluering, valg og resultat og oppfølging som vi skal ta igjennom. Thea ska köpa en ny vinterjacka. Den hon har idag syns hon är lite för kall, lite för kort och hon är lej av designet. Detta är Theas problemmedkännelse. Hon har behov för en ny jacka. I sökprocessen insåg hon att det finns väldigt många olika jackor att välja mellan, så hon måste värdera vad som är viktigast för henne. Det viktiga med jackan är att den är varm, vann och vindtätt och har lommor som går att stänga. I tillägg vill hon att det ska vara god kvalitet och helst sort. Thea har noen merkevarer hun liker bedre enn andre fra før, og disse ser hun ekstra etter. Hun begynner å søke på internett i ulike webshopper, leser anmeldelser på sidene fra andre kjøpere, og sender bilder på ulike jakker til en venninne. I søkeprosessen finner hun sine alternativer som hun i neste steg evaluerer og setter opp mot hverandre. Hva er prisen? Hvilken er varmest? Hvem ser best ut? Er det fri frakt eller fri retur? Det er mange ulike faktorer som påvirker Thea når hun skal velge jakke. Hun liker denne jakken best fordi den oppfyller alle hennes behov, så hun bestiller den. Fire dager senere henter hun jakken og prøver den hjemme. Hun liker hvordan den ser ut, og det føles bra. Hun gleder seg til å bruke den i helgen når hun skal på fjellet, og håper den fortsetter å motsvare forventningene i kulden. Resultatet av kjøpet er at hun er foreløpig fornøyd.